Velkommen til Magne sin politiske blogg. Det lørdag morgen. Ute regner det kraftig. Og inne sitter jeg og koser meg med en kopp kaffe i disse morgentimene. I dag går tankene mine spesielt til de som risikerer livet sitt over Middelhavet, og som er på vei inn i Europa og til det lova landet. Og jeg tenker at vi som sitter her i Norge og strir med våre politiske problemer lokale, forholdet mot eiendomsskatt, nok sykehjemsplasser, nok skoleplasser og så videre, i denne sammenheng, så blir våre lokale problem nok så små i forhold til de tragediene som utspiller seg ved kysten av Hellas, ved Italia, og som er på vei, de som er vei fra Afrikas kyst og over til Europa. Og det skulle bare mangle at vi med vår rikdom ikke skulle hjelpe disse mennesker som kommer her. Og når de kommer hjem her til Ulsteinvik og til Ulstein kommune, så må vi selvsagt hjelpe dem når de kommer og banker på vår dør. Gi dem støtte, gi dem hjelp. Og derfor er jeg veldig glad for det lokale engasjementet, med blant annet min politiske kollega Marianne Breivik. Og jeg er veldig glad for det engasjementet som Petter Stordalen, som åpner hotellene sine for 1000 stykk. Alle som vil, alle som kan, må hjelpe til. Og for den ene som får hjelp, så er det at vi bryr oss, det betyr alt for den. Så derfor er det viktig at vi bryr oss, derfor er det viktig at vi engasjerer oss. Og i dag så går tankene mine spesielt til alle de da som ikke har det så godt, og som trenger et husvære og trenger en plass å være. Det handler også valgkampen om i disse verdivalgene våre, at vi må hjelpe de som har det vanskeligere enn oss selv. Takk.